Så er det Viktor. På det lange åttende par trehullet. Se på det slaget til Viktor Hovland! Kom igjen da! Ja da! Ja da! Han drar ned på hull åtte! Vår mann! Har du sett om Henrik Bjørnsson som har sittet her nå i døgn etter døgn, så går han ut bare for å lette litt på trykket, og så får han ikke med seg hull i vann til Viktor. Du kan bare holde deg ute, Henrik. Savner deg ikke det helt tatt når vi får sånne slag. Ja da! Du sett! Den tar vi en gang til. Og får han betalt for disse slagene sine. Han trenger ikke å putte. Bare safter de. Dropper den over kanten. Så prøver de seg på noe dårlig high five, så blir det en liten brytekamp på streamen i stedet. Ah, det er altså så lekkert å bare gå bort og reparere nedslagsmarken her. Notere den eneren på hull 8 og til minus 4.